Hei. Hei. Går det bra? Det går fint. Og med deg? Ikke sant? Lag en fuglekasse av denne planken ved å dele den, montere den og lage et hull til fuglen. Du får ett poeng for hver av disse operasjonene du løser med et unikt verktøy. Bruker du samme verktøy som noen andre deltakere, får du null poeng for operasjonen. Du har 20 minutter. Tiden starter nå. Ja. OK. Det er jo greit også med litt varierte fremgangsmåter for å unngå slitasjeskader og veldig like og kjedelige fuglehus. Ikke sant? Ja. Skal vi starte med å se første operasjon, kanskje? Som var å dele opp planken? Ja. OK. Har du sett det? Hvis du skulle bare treffe et punkt Jeg har slått en sånn planke før. Skal vi se, da. Slipemaskin. Kan tenkes at det ikke er så mange som kommer til å bruke den. Jeg kan lage en sag av slipemaskinen. Hva er dette? Ja, hvis jeg hadde vært fanget liksom, i et fengsel, og dette var måten å komme ut på, så ville jeg jo kommet ut etter type 6-7 år. Altså, jeg ser jo at det er jo sager her. Og det er jo fristende selvfølgelig å bruke de når du skal dele opp den planken. Men da, det er jo andre som vil tenke på den måten der. Det vil si null poeng, og derfor er det ikke noe vits i å gjøre det sånn. Med mindre alle tenker det, og ingen bruker sag. For jeg tror ikke det er så mange som har brukt sag. For å være helt ærlig. For alle tenker du skal jo ikke bruke sag i denne oppgaven. Men kanskje alle har tenkt at de ikke skal bruke sag? Kanskje? Her er det en sag og en øks. De to åpenbare kandidatene. Foreløpig går det ikke så bra. Jeg veier 80 kilo. Hå! Ja! Jeg er unik. Jeg er et unikt verktøy. OK. Nå kommer den. Det er veldig gøy. Jon, Mia og Kalle, dere hadde jo på en måte rett, men så hadde dere ikke rett allikevel. Siden alle tre valgte det samme, så ble det ikke så mye poeng ut av det. Betyr det at jeg og Maria var best nå? Akkurat denne lille det her? Ja. Bygge noe? Ingen tvil om det. Best i det? Aller best. Aller best. Wow. Ja, du har jo... Jo, ja. Da ble det altså ett poeng hver for rumpe og øks. Ja. Men null poeng for sag. Skal vi se neste operasjon? Vi skal se neste operasjon. Ja, det er rett og slett det å montere plankebitene sammen. Da er det bare å montere det her sammen, da. Ja, vi bruker tei. Da er det bare å stripse dette sammen. Fugeskum. Det er som å fylle hele kassa med softis der. Og talt igjen. Ja. Hvis jeg... Der, du. Asle. Da har du originalen der. Og så har jeg laget den. Ja. Da er tiden ute. Ja. Da var tiden ute. Ja. Da er tiden ute. Så det er jo... Da slipper jeg den om 2 sekunder. Du gjør det, ja. En, og der.
Den står jo. Det er en fuglekasse. Alltid et lite varsko når du er nødt til å peke på det og si hva det er. Det er en fuglekasse. Men det er en bra start, det. Slett ikke gærent. Hvis du godkjenner da, men Kalle med en gammel grammofonspiller og speaker, var det han brukte. Jon brukte strips, Mia med dobbeltsidig teip, Magnus med fugesko, og Maria med isopor og kleshenger. Det kan jo hende du godkjenner, kanskje ikke. Hæ? Ja, jeg gjør det. Godkjenner alle sammen. Ja. Jeg gjør det. Mm. Så da blir det poeng til alle sammen? Ja, ja det gjør det. Runden.